skal inn og se på arkivet til Ronny-Cath Westli. Og det gleder i hvert fall jeg meg veldig til, for Ronny-Cath Westli er en av mine første store barnebokheltinner. Da vi skulle tømme mors hus, så var det liksom en panikkanbringelse av tingene. Og dette her er panikken. Så her er stoffet stadig. Jeg håper at vi skal få god hjelp til å ta godt vare på det nå for fremtiden. Så hjertelig velkommen. Lars Pusekatt, ja, men takk til å tro. Lars Pusekatt i hoppet. Ja. Se på dette her. Ja. Og dette skulle hun lese opp. Nei, guri min, men hun lærte seg etter hvert å bruke en annen linje av sand, da. Det ser jeg jo. Ja, det ser jeg. Du vet hva, dette er helt unikt materiale, altså. Ja, så bra da. Og så barnetime. Se her da, barnetime for det minste. Og her er det 8 små, 2 store. Men ja. Det liker det der sendeskjema, fordi at det viser jo liksom hvordan det var. Hun ville aldri laget et oppsett som dette her. Nei, nei. Det hadde ikke vært mulig. Hun hadde sine andre metoder. Så hun tok rett og slett vare på alle utkast og notater og brevvekninger. Hun var ikke noe kastemenneske. Nei, nei, det kan jeg tenke. Veldig flott. Det hadde sine konsekvenser, for eksempel her. Ja. Men altså, det er litt hurtigere burter ting også. Det vi gleder oss til, at når dere har fått oversikt over dette, så kan vi kanskje klare å finne frem dette her. Ja, selvfølgelig. Dette her er utrolig, altså. Ja. Det er så fantastisk å treffe Ann-Kristin, for hun vet jo mye mer om mors liv og virke enn det jeg noensinne kan komme til å lære. Så det er fantastisk. Ja, er veldig, jeg var også veldig glad. Også nå har jeg en av gospel helt. Ja, ja. Jeg er veldig glad at det er hvor kompetansen nå sitter, at den nå får overtatt dette ansvaret. Det er veldig hyggelig at vi har kompetansen. Ja, det er helt hyggelig. Ja, altså. Ja, jeg synes det er helt fantastisk. Her ligger mange av privatarkivene våre. Noe av det eldste og mest verdifulle materialet som vi har. Ja, dette er arkivet etter, eller en liten del av et stort arkiv etter Camilla Collett. Og her har det både litt brev, og her er det tidlige versjoner. Det er en viktig del av kulturarven. Vi tar jo vare på i Nasjonalbiblioteket først og fremst alt det pliktavleverte materialet, det som er utgitt og publisert for allmennheten. Men det er jo veldig spennende å se det materialet i relasjon til hvordan det ble skapt. Se førsteutgaven, eller se manuskriptet i forhold til førsteutgaven, for eksempel, er veldig spennende. Og enda mer spennende kan det ofte være med brevsamlinger. Se hvem eksempelvis forfatterne har hatt dialog med mens de skrev. Se hva de har tenkt om det de har skrevet. Se på hva slags relasjoner de har hatt til andre. Vi blir veldig glad når vi kan ta imot et viktig privat arkivmateriale. Vi kan både da vise det frem for forskere og for et generelt publikum på våre lesesaler. I mange tilfeller så digitaliserer vi mye av materialet, sånn at det blir tilgjengelig digitalt. Nei, Ann-Kath Westli er en viktig norsk forfatter. Det er flott i seg selv at vi får det, men spesielt viktig tenker jeg at det er at vi kan også se det sammen med andre arkiver etter andre norske barnebokforfattere, andre forfattere i samme generasjon, og så videre, at vi kan se disse tingene i sammenheng. Og det er viktig for oss å ha de arkivene som det er stor formidlingsinteresse for, og som et publikum har lyst til å oppleve. Og jeg synes det er helt utrolig å på en måte komme så nær på forfatteren, faktisk. For det gjør man jo ofte ikke ellers. Det er jo ofte litt mer avstand når du ser det ferdig trygt, eller du hører om det, eller sånn. Så jeg synes det er helt fantastisk at dere velger Nasjonalbiblioteket, for det er jo et riktig sted å gi det. Samtidig så... Nei, jeg er bare begeistret. Enkelt og greit. Og glad, faktisk. Veldig morsomt å møte på den begeistringen fra andre enn familien.
Liksom man får en slags fokus. Ja, kanskje det var noe I det der. Ja, det det. Jeg skal innrømme at vi har jo hatt dårlig samvittighet I 10 år, fordi her har dette ligget. Vi har hele tiden visst at vi ønsket dette Nasjonalbiblioteket, men vi har altså ikke turt og begynt å se på eskene. Fordi vi har jo hatt vår egen gjerning, at den skulle overleve den også, så det har vært skjøvet på. Så at det ble I forbindelse med et jubileum for mor, 100 år, at det skjer, ja, det så en verdig innramming på det.